fra her syndrom i det. Forskjellige ting. Det kjenner vi som Norge. En kristelig sjønarpsstø i Norra. Det kommer fram nu at de får ikke lån i banken i Norra. Öllum bankunum i Norra. Vet du hva? Det ikke politisk korrekt. Det kommet inn i Norra. Og hver det kommer fra, kan du lykke ståle på at det kommer fra Diabolico Merkel og ES. Diabolico Merkel. Hun heter Angelica. Hun er ikke en angel, hun er djevel. Jeg kaller henne Diabolica Merkel. Det kommer herifra. Alt det her politisk korrekta nonsense, det hversom ordla minni enn diktator. Vinstra hadlur marxistiskur diktatorer. Og det gonger alltid fram til det smøyer inn og gjør noen tålsemes år, det best fyrir dikon. Vi vet hva det best fyrir dikon. Best fyrir samfunnet, best fyrir öll, best fyrir holdina. Ja, tid en sånn marginaliserad balkur, tid farlig, tid må sleppa smitta. Det best fyrir samfunnet at vi halda til å nyrre. Halda til ikke öll til at det godleis så? Jo, det halda vi. Hvordan slipper hatta folkeslegi inn er råa i en lande? Til å ta i landet blir rukt. Da har man en rikva av sånn vinstrahadlun Nosshøddun, som slipper inn, og hva lovar deg? Hva slipper deg inn og på? Jo, tog jeg at man til snakke penger i landet, og hvis vi slipper inn, så skulle vi utbygge alt det her til bleidvirne. Sosiala trygt, vidgerar trygt, og alt det her pjatte, som vi har det sørste vel i fargen. Hvis vi slipper til lavkakene, så skulle vi bøydan ut til skulle leve i suset, så vi skulle hakka levestandarden her til okkon enn mer. Men hvert, til folkesleie, alt det bleida vinstrahadla patje, det godlest samtidig. Og så kommer det inn, så det sosialistisk, rauten i sosialismen marxismen, til Karl Marx og Lenin og Stalin. Det pjatti her. Og det godløse. Rauten ut er godløse. Og det kommer så fram. Og det brøyda launar og alt det her, men det alt vi en stavn smøyle. Men det dundrande falskt. Så mykje fyrir jeg røyna at lykna, eller lykjast øren London, og være i nevndon og alt det her, alt det samme rotta, du varst, vi skulle være pastor i Nordatlantsranen og et eller annet, og så skulle vi, ja, vi rett urskilt, vi må lykjast til her London rundt om okkon, og hva kommer så inn? Samme lorste. At det stand i digitalen i møte. Angen teker møyningar på nekra mat, skulle heldur genga og spjarrun og etatera og dodja. Min tunga ikke til salg, og mitt hjärsta ikke til salg. Kan du bare si vi øynekvann? Og din tunga til salg og ditt hjärsta, så det en dever enn til lort ende. Godleis og lortur hva verst. Hvis du seler tunna tunga og tunna meiningar og ditt hjärsta fyrir mamman, så mamman tunn god. Kan vende om til lortur. Det ikke for sagt. Så de får ikke lån i Norra, så de ikke politisk korrekt. Han har politiska korrekthøyden, og at det tålsemes pjatti her, at det fra Satan. Så hørte jeg fra Kina, at og så øyder det telefonfella i Huawei eller et eller annet Huawei, at
Kinesiska stjörnen hever nu sett i gildi at alt som har en affærtelefon i Kina skulle skanna anlidet til seg, og anlidet skal så henga sammen ved telefonene. Og utan du gjørs det, så kan du først ikke kjeipa eller selja i Kina. Det nok tog at de å komme langere enn vid og gjerne sånn enda tog tinken noen her, at det kommer her til at pengar blir avskaffet, du kan spara kjeipa handlar møte kontanten langer. Til langer kom inn i Danmark og stedet. Det er ikke alle kom her, tog betur. Eller de takker bare mot korset, eller nå øyne, du kan betala vid telefonene. Og det er det som det kommer til. Og det enda så vi tog først akkurat A eller oi håndene, eller A eller oi ende. Oi ende, eller oi håndene, høyre hånd. Utan du hever det så kan du ikke kjeipe eller selja. Bibeln profetier standa fyrir framan okkon at bli utfyllt, genga og i oppfyllelse. Og vi vera marginalisera, vi som har retta meningar. Det som Vision Norge ikke det blev svartstempla i fyra, det at det halda vi Israel, og at det er imot reivaruje, imot reivaruje til fænanskaper her og løkmaver. At det er imot vojing av reivaron og leppon, det er imot til min dodjande det. Det er Guds år imot Guds år fordømende og i aller høgste grad. Og så er du ikke til, så er du bibelst analfabeter og starvlinter og støyndeier. Så heter det tegn som vi sutja. Og et annet er diabolika, merskel, at det merskelige asen i her, djevelrenta, lorstenda, heksen her. Hon har sagt nu at vi skulle avtaka stemmerett til øysen til det besta. Vi vet hva det er best for det. Vi skulle avtaka stemmerett til for jeg får fri. Vi skulle styre akkurat. Vi vet hvordan vi skulle styre. Vi skulle bare avtaka stemmerett. Det sier hun. Og stemmeretten misser du bare øyna for. Ta du mist han, så vinner du han ikke atter utan øyt. Blau bæ av øyne ærare ver, kan du bare si der. Som lojtist franske revolusjonene. Og amerikanska fralseskrøynen. Og øren tessåttar. Her som blau flyter. Og kanskje 30% av falskene dør. Hatta falskje her er alt samalt. Limer og i frumurare rørslund og frumurare er jo hva er det der? Tar er jo tar standa sammen vi og genga hånd i hånd og arbeida sammen vi Illuminati. Til kjenna frumurare tegnet. Det ser så snart ut. Inni ui tui er sjåandi en sånn pyramida som er her. Og hvert er tegnet til Illuminati til trykanteren. Trykanteren her som overste støynor manglar. Og det er nemlig at av baksøyne av dollarteklen, av dollarseilen, hever steg i sunnen, så er 1933. Og 1933 var gull verdi fjerne ur dollaren. Ta bare alt var bare at fuka og flaksa. Det var ikke
gull at han fyrir kvann dollara, du varst. Og det ble avtidje. Jeg kjenner ikke akkurat til alt det, samme gjer. Men at her vi Illuminati tar tilbya Satan. Tar sier seg tilbya Lucifer, tar sier Lucifer er en gaur angel, det er det ikke. Lucifer er den fallne angelen Satan, som nu er Satan. Tar tilbya Satan. Tar sier seg tilbya en ljusangel, det er det som han vær, men det er han ikke nu. Men han spiller komedie for det kun. Det sier Guds ord. At han gjør. Sånn Korint 11, 14. Og ønsken undran, tog jeg Satan sjálfur ombrøytist ui ein ljusangel. Han ombrøytist sjálvan til ein ljusangel. Han byrstist så skuinande ljusur og bjarstur, men det er Satan. Det er Satan. Allikevel. Ja. Så at Merkel, ja. Leita du inn i YouTube, eller inn i Google, og leita du på Leita du på ikke Illuminati symbol. Og leita til myndun. Leita du på Illuminati symbol, så det, du sagt her, hette er av baksøyne av dollarteknen til det som snakker om. Her stendur her til steg, som du sier 1933, så du tar av å fjerne godle undan valutaen. Så bare en spørning om tog, så kunne det støyre du vi hypotetisk og falsk kriterium, du vet, og tar kunne få heimsgjaldøyre er fatla nær til vilja, og til atladør, tar planlegge til at det skal rinja, falla, og så skulle ta etablera, du vet, til faktisk kommer råpa etter fudjallige trygd, og så kommer til at innsette et nytt system, det skal være utom alla hjørna. Og det er luknande som at her nu er i Kina, at folk kommer betala vid telefonen et eller annet, men det skal være, du får ikke kjøpt eller selt, utan du fylger akkurat torrara. Og så er det til at hvis du ikke er politisk korrektor, hvis du ikke damer til, hvis vi vet at du helter et eller annet, er du møtjast her, og vi er dundrande fyrjast her, er du møter reivarøye, vøying av reivaron og leppon, ja, så strikar vi kontonummer så der. Du var ikke til, mor. P-tal så der vekk, du er ikke til. Det er det som kommer å hente. Og det er ikke politisk korrekt, de får ikke låne landet noen. At det dundrande for kjærst. Nei, varst du hva, vi kunne være møtigas nær så gal vi vilja, at det kommer et koma. Du i Bibelen sier det, at det kommer det sørste heimsrydje som kommer å røysast, det verer hatta, djævsens rydje, vi antikristi. Og han verer Satansa mævur. Antikrist verer syndaren er mævuren. Jeg har sagt det før, han verer bæge den sørste paven, eller at han som paven rattar stafettene til. Han verer bæge av religiøse figurer,
og en politisk løyare, etla til at at det være tvøyr. At han antikrist vil den religiøse figuren, og han er en svikaprofet. Akkurat hvordan det er, jeg vet ikke. Men til systemet som vi skulle ha egen i åpen for det, og være klar til at det kommer, og vite hver vi standa og hver vi sier ta, at hjertet er fullstendig avgjørst til det eneste som mener kan tøytning. Jeg vet at detaljer om hatt og hatt og hatt, og kjenner det tekniske, men ikke ha hjertet rett, han nyttar ikke. Her stendur her. Annuit Sveptis Novus Ordo Seclorum. Det announcing the conception of a new world order. Vi kunngjera bestandene av en nødgjøn heimsordane. Og hva viser der? Illuminati-tekne. Her som vi arbeider opp, då var vi tar allt så bitcha näka och tar det som frimörarna gera tar arbeta fram mot en ideal just här en idealen samfällig det sekulärt novus ordo seclorum new secular world order märkte seclorum märkte sekulärt det vill säga godläst tar vi lov god ut. Hver stendur du ta? Hver stendur du ta? Boka du ta under? Jeg leser i sørste viko at frelsunar herren i norra. Her var en som sier seg være sodomitt. Og han ble frakartur. Men så gikk han stått hos og ble han tidsen innatur. Varst du hvordan hatt hang sammen? Jeg vet at det sørste 20 år er frelsunar herren i norra for millioner ur landskassan i norra. Og nu er det som det livet på, og er fullt av folk, at i husen her, okkara starv, og så blir det mer og mer humanitært, minni evangelist, det blir det. Og stateren øyer en fæud inn i utøy, jeg har sikkert en nevndarlim sittande i landsstøyren, eller landsranen. Og nu kunne du ikke støyre så som du har vita i sin hjerte og i sin samfunnsgå etter Guds åre. Det kunne du ikke. Gjør det til så får du et prik fra høvusstolen for kjærlige og til landet. Hvis det gjør det til så tar jeg alle pengene fra deg. Og så er det god eller mammon. Hva fyllt jeg vid nå? God eller mammon? Ta det knup på. Og hva hoksa der om? Ta hoksa bare om sånna velferd, såna pensjon, sitt hus, og i norra er det såna trutja bilar, og lustjakt, og hytten, og ditten og datten, utanlanda trutja for året, og konan som er så opp pudra foin heks. Nei, det kan jeg ikke. Nå så bukka det for mamman. Frelsunar her og i norra ur enda og i annan kan vende om, og det kan han pille av til høyt og hole helvetes. Han er frafattelen. Det kan jeg holde seg nå alt jorus. Det kan jeg kava til lortar. Mammon sløytjande døvlar det der og. Og at vi snakker om før, at det skal man omgang til lete henta, at landet kommer inn. Jeg har sagt det, til langt å hente vi kris og vi blakross. At landet hever en føten i utøy, og så er landsfundren, og hva ser man? En panelfund vi 12 politikere. En ta Paul Mikkelsen, som sitter og uttaler seg, og har et år å si, og i en kristelig arbeid. Høyen fæne hva den er. Varst du ikke det? Så er det blinter og bytter.
Så det at de som limer og frumurare ordan og høgt oppe, her gonger det saman vi Illuminati. Vet du hvor ui her? Paven ui her, drottningen ui Brettlandi og bretska kongshuset. Og så sørste de komme fram, og de gjør alt ui og trykants tekin, ta de komme fram. Eller ta de ble intervjua i, så sørste du, da kører hensene sammen og mynda en trykant. Jeg vil ikke gjøre det, tog at så vil det tidsen mynda av mer, og så vil jeg sagt å være det. Det jeg ikke. Men denne Beyoncé, hon gjør det her. Atter og atter, ikke bare øyne for, men ofte. Hese bøyer, du sagt å gjøre det her, tar limer ui Illuminati, tar tilby av Lucifer, og tar arbeid, og tar hava tempel, rundt alt Amerika, kører du rundt Osland, så sagt du det øysene. Så sagt du det øysene, i kører du tjøkken Husavøyk i sommer, og et frumurare tempel stod her. Og så kører man ut i bygdene, og hva stod her? Takk for vidjanna, velkommen atter, Holsan Kivanis. Man det her nekka kvart anna gjerra, hånden av hjärsta, det trygg vi det hever, ikke alt det lorsnen. Jeg heldur ikke alt det Lions Club, eller templara ditt, eller templara datt, at det bare, det samme rotterøyre, det samme blekksprutan, armar av samme likame, som bare gonger ut på at kittla på en annan, og tenna på en øron, og ryka seg sjåvan opp. Hvis to stoler mer, så stod jeg her. Det samme som Babsan har gjort i fargen og en ølt nå. Ja. Kommer han ikke fram her på, ja? Nå er vi samband her. Men løyda du på Diabolico, kallar seg Angelo Merkel, så sagt du han at gjøre det her, hver til øynast du fer. Og jeg ser han tala i ST-bygningen, hun gjør det her. Og det er mer en sorg å si det, men jeg har givet til å skine at jeg leit av Trump, men det gjør det ikke langer. Hvor? Han ber ødel teknene av å være øyne av tøymon. Og det som de gjør det, da de først kommer inn, det er at de spiller kristner. Det gjør det Diabolika Merkel øysene for en 20 år siden. Det året Jack at hun var, altså romeren Jack at hun var kristen. Hun lykket ved å være en evangelisk frelst kristen enn ta. Og så gonger bare togjen, så er hun bare slett iver høver ikke til. Og alt dette her, Michael Jackson og Paul McCartney, devlar, regulerer devlar, Satans tilbyarar, som har gjort sottmål av Satan. Nu er det så farner, men Nei, særst også Trump, så sitter han gløyvar her, og han gjør alt hui at han tekner her, alt hui. Og det her også, hva han gjør, og så er 6-tal, alt hui, altså han tåser alla dyna. Og hikker du etter til dømes Beatles, hvis du løyter The Beatles Illuminati et eller annet, så er onkra plater her, onkra at de første platene i 1970, her som de kommer fram og gjør Satans hotten, og gjør det her, hva er det her? Det er 6-tallet. Og tror jeg, det her er 8-6, og 2 andre 6. Det er 6-6-6. Og hatt er et annet tegn som de damer er flagga vi. Tøy at det setter seg av underbevisstheten av falske.
og gjør en vei for til okkulta og til sataniska at vinna innpass, at du skal gautaka det. Og så sier så mennesker være tryggvande, men så det satanister. Nei, så at hever du Donald Trump til tun avgod, så kan du vende om. Du skal løyta av Jesus Krist og han aløyna. Du skal boja 12 måneder etter hans komo. Og til at Trump flyter sendestovna til Israel til Jerusalem, ja, det godt. Alt finnes av slag at han stolar Israel her. Men sætjen han at en større pastor av jødene jo blindere enn. Og en større pastor av tjattenen av innanfor frumurerne og innanfor Illuminati jo disse sataniske jødene. Det det. Sjalt han var svegersoneren til Trump. Navnet sånn glepper meg nå, men han en businessman i New York. Han har kjøpt seg en avsam bygning i New York, og han skulle akkurat hava handa bygningen. Og hva nummer han var? 606. Han skulle hava den bygningen. Tar og kulter. Så at her til for å komme, hver stendur til ta, det det øyneste. Til at jeg ikke kjenner alle detaljene hos ned, la ta færre. Men jeg stander rett om egen, hjertet tja Jesus Kristi, og i møte. Altså, mot hjertet stolar ikke antikristsystemet, men jeg vet at jeg kan ikke stekka det. Det kommer å komme, og det kommer å komme alle stedene. Og han som teker merke, let ankan komme og si at det at du kan steka det, og stadig være frelstur. La meg lese det til ur åpenberingen i 1. natten av. Men nå får jeg lese ur åpenberingen i 13. Vi leser om djur nummer 2 i åpenberingen 13 fra vers 11. Og jeg skåa et annet djur kommande opp ut ur hjørene, og han 2 hodene lukka som et lamp, og han talar som en dretje. Sørst du, som et lamp, han 2 hodene som et lamp, han sa ut som et lamp, han ikke høtte som en dretje, som en dreka, men han talar som en dretje. Men han så ut som et lamp. At pavans tjukka, hva skal jeg säga sin? Tjukt, ekstra tjukt. Og han utinner atlan måtten til de første djauren framfor i hånden, og elver gjørende og tøymen som dveljast herå at tilbya ta første djauren, hvers deilige svar var grøtt. Og han gjør mykje under, så at han fer eld at komma nyer fra himne av gjørene og i eksjøen manna. Og vittløyer tar som dveljast av gjørene, vi bruker noen av hæsson kraftaverskonen, som han hei mått til å gjøre og i eksjøen djørsens. Sier han det til tar som dveljast av gjørene, at han skulle gjøre en mynd til djøre, som hei svari av en svørre og livde. En mynd. Og han hei mått til å gjøre mynd djørsens luiv, at mynd djørsens skulle bare tala og elva, at som mennesker som vil då ikke tilbya, at bare tilbyan og handelskaper som vi får sutja, som går sammen i 8, bare futjar litt og atruna var litt. Og djør, hva djør det her jo til et hamsrydje, som skal stå opp nå i endatøyene.
11 at som mennesker som vil du ikke tilbya min djørsens skulle du være drippner. Det kan det enda vi. Det er gang og langt og fyrir seg i Kina og Russland og Anna. Er du ikke politisk korrekt, så vil du ikke bare strika av, du vil skåten. Da har du vidt også nye tøynden og det fra Malta. At okkur tøynda folk her var dripi av ivveldene. Tøy var alt folk av gåsi og Jack Krevganger. Og vil du få stjøtene fra og velja nytt større. Men stjøtene vil ikke fara fra. Og så snakkar de bolka Merkel at vi skulle bare avteka stemmerett. Hoksa der til. Altså, man er purast da fullstendig offeren av oss, altså. Og han veldur öllun, bægi smavun og miklun, røykun og fatøkun, frujun og trælun, at møtteka eit merke ui, høgru handsøyna etla ui, enner søyne. Det vil nek snakke om det her, man da for å være chip, men nu er det kommet fram at det kan godt komme inn vid stralo, og bare setast ui kjøte, men det sast ikke. Det er akkurat en djøgnusiktig tatuering som innehelder synder av metalliskun evnen og et eller annet, men det seter seg. Og det seter seg som et merke her, og det kan lesast av i en skannare. Det sast ikke. Men da er det kommet ui, og det sitter ui til noen kjøte, eller ui til noen ende. Og at ungen mevor måtte kjeipa eller selja, utan han som hei merke, eller navndjausins, eller tal navns hansara, merke, eller navndjausins, eller tal navns hansara. Så han hever et merke, han hever et navn, og hansara navn gjever et tal. Og hva er så hansara tal? Det sier Bibelen, her er visdomur, let han som hever skil telja tal jausins, til at det er tallet til øynun mann. It is the number of a man, ikke the number of man, men the number of a man. Det er øynun av som hever dette tallet. Paven hever 636, 13 ferir, 13 av hans titlun djeva 636. Det har vi prekva her i sofene for en 4 måneder siden. Talet til en mann, og hans tal er 620 og 6. Det er det som kommer. Så leser vi i åpenberingen 14 fra 9. Let ikke John MacArthur si at her at kvørstje til at Jesu blå ikke var det som kjøpte okken. Han sier til at om det Jesu blå eller Jesu deg til lukka mykje. Han kan vende om oss når helvetes falslæreren John MacArthur. Kjøpte vi Jesu blå, ikke hans deg. Han døg for meg, men han vasket med visene blå og kjøpte med visene blå. Det sier Petrus brev. For Petrus brev 8-8. Vi ikke kjøpte vi forgångsel i loten, men vi hinner dyra bare blå Kristus. Kjøpte vi, kjøpte vi. Og han er nok der til. Og han sier til at du kan godt ta i trångten kjemur, takka djørsens merke, og lykke være flest å komme til himmels. Bibelen sier nok anna, og derfor jeg leser der her. Åpenberingen 14. 9. Og i neste kapittel. Og en 3 angelen fyllte tøymon, siande vi her er rødd, nekar mevor tilbye djaure og mynd hans, og møttekje merke hans, og ende sutt, eller håndsyna. Nekar mevor gjer het her, møttekker het her, eller og tilbyer. Hin samme, fyrir til, nekar mevor, hvor som helst,
Hin samme skal drekka av vojnenon, av brøye gods, som vil helt ut utan blanding. Det ikke tint, det av blanda, av tint, du fartar i fotlomat. Inn i bikar harmavrøyes hans, og han skal være pundslavur vi elde og svavle, og i nærværu hinne høylav og øngla, og i nærværu lamsins. Så vel gagnest her John MacArthur. Tøyn helvetes falslærar upp i helvete. Bort ikke etter honom. Fylg Jesus Kristi øyne og aløyna. Stål ikke på Trump, eller ES, eller NATO, eller anki. Og løyt ikke blindt av en frelstan politikere heldur. Ta du vel så tar frelst du, men bygg ikke av han. Bygg ikke av Jenis, eller Jekvan av Lætjenun, eller nekran annan. Ta du menn. Lät ikke holdt ved armtøyn, bygg av Guds år, og statt her, og du hever stirsina. Du hever stirsina. Og lät det være pura grått ut i hjärsta. Ja, du varst vi narskast, det kommer mer og mer, sti for sti, kommer dette inn, og ein dag ferdig å kosta mer. Til ein dag kommer et eller annet utom alle heimen, du skal inn av en av oss heimasøy, og svær av oss spurning, så kommer det svær om du er gautigen som en global citizen, eller ikke. Nei, og er du ta en personlig kristen, som brukar en King James og hever rattar, meningar, og ikke gautiger sodomi, heldur vi og Israel, ber hese i tingene, nok til at, nei, du er ikke gautigen. Du kan skrubbe av og fære ut i skauen av der, og dodge her ut til et eller annet. Du var ikke lan, du var ikke byggvøy, du var skvett. Ikke fyrir du engrar at her, og kjemmer smålandi, og budgetet fyrir mamman, og fyrir diabolik og merskal, og Thomsen tilbya Lucifer, ta skulle vi gå teka det atter, og teka det inn, og ta skulle vi gjøre det rykan, og gå til føytan. Hatt det som stendig fyrir framman. Og så framløyer de som ikke vilja, hva kommer henda? De kommer være dripen. Vi løser det. Og til å futjar litt, du kan først kjeipe til å selge, til vi vinnuna gjerra, pengarna, pengaflowet, tog utanfyrt her. Og det vi tilbyggjarna gjerra. Det er et styre som røyser seg som pengarna avskaffa her, du kan bare kjeipe til å selge hvis du hever et merke. Hvis du ikke hever det, så utanfyrt det. Og det kommer å kreve til at du skal tilbya djaure. Og drekan, hver er dreken? Lucifer. Som egentlig Satan, men det kallar han Lucifer. Og paven siden 2013 hever lovprusa Lucifer og jasen Satans, Vatikanen og djevelsens rom. Det kan du säga kjeldefölsen der inne som blind og asen noen. Som får glatt vekk komme falla fjersen her, pladask. For den øyneste øyne av det kun. Jeg vil ikke alle av det kun. Mammon sløytjande assen alt somol. Man ser det av det kun. Du øyne av okkon? Du lykka som vid? Nei, det ikke. Det som passer meg vel på ikke å være. Ikke lykka som tid. Hett er det som stender fri framman. Hessen steineren og pyramiden, han vil kalla over enskun the capstone. Kapp det haksta. Kapp til en keppur. Kapp til nekka som sitter overast, nekka som sluttar ut av.
Her standa trudja pyramider i Egyptalandet, og vet om det ein eller atlar som manglar den oversta støynen, og man mener at det har vært klatt ved gudle, og den oversta støynen har vært ur skøyren gudle, eller et eller annet. Og han vekk. Og jeg ser Illuminati-falskene, de også frumørere, og frumørerne, tan ordanen gonger atter til, jeg vet ikke hver, Babylon, gonger atter til Nimrod, og tar heva til okkult, men de tilbyr Satan. De gjør det. Men de hever alltid en front, og de hever alltid avvis år til. Men da du er kommet inn, så skal du gjøre en ceremoni for først trinn til å gå opp etter. Og da du kommer nå lengt opp, så først du vite sannløkene om disse tingene. Hvordan det egentlig er. Der nødjo ensko bøyblenar hava skift ut cornerstone, som er stande vi capstone. Jeg vet ikke hver av dem. Men Gail Riplinger, hun skriver en bok som heter New Age Bible Versions. Der nødjo bøyblenar New Age. De som styrer det, de som sitter her og mynda det og råa, de luciferisk. Fløyre av dem, for det kan de så uttalar det seg positivt for Madame Blavatsky, som var stånaren av teosofiskolen og teosofiske tankegångene, som løyte til New Age og alt det og det. Jesus hotnastøyneren og i en bygning som ikke en egyptisk pyramida. Men hvert, der nødjo bøyblen hver derfra, der ur Egyptalandet. God er ikke givet okken en egyptisk bøybel. Han har givet okken en hebraisk gamla testamentet, og et antiokisk Nye testamentet. Her som det heter hotnastøyner. Hotn, ja, det er altså en bygninger. Det er altså en bygninger som kvært. Nå er Jerusalem. Det er andalige bygninger god bygger, som nå i himmelen, men som kommer til å være fullt med der, og så kommer han nyer som en bror fra gode. Og han så under fyrirkant av 1200 stadier brøyer, 1200 lengur, 1200 høver stadier. Det lukka lengt som fra Israel til Spania. Han kommer til dela ned av hjørnet og kommer til stande her. Lukka høver av Guds fløte gjør. Og her Jesus Kristus hotnastøyneren, og i tøy. Tøy at han byrja i ved honom. Han legger grunnvallen. Og så det bygd på han. Så Antikrist, han bygger et her. Antikrist kommer så å komme. Og han så den sørste, og i seg pyramiden støyner, og til løyerne, og til systemene, til stiene, og tar snevra det inn, tar spusja det til, inntil at nå det klart, nå det kommet her. Og vi standa bønt vitta nu, og ta verer ut alle hjørna. Men ta det vi skulle være klar, vi som er Jesus, vi som hansara. Nei, jeg bør ikke mye fyrir sånn her. Jeg vet hva Bibelen sier om det her. Jeg kan ikke teka det her. Jeg kan ikke luta fyrir sånn her. Jeg kan ikke teka det mest her. Bibelen sier det, og i åpenberingen 14, som vi lauser her. Teker du det her, djaursens merke, tilbyr du at her, så skal du drekke av Guds vrøye vøyne og blanda. Og hva det til? Punslaur fyrir framan djaure og lampen. Og hva det til for punslan? Helvetes eldur. Du tilbyr ikke Satan og Jesus, du tilbyr ikke Satan og kjem til himmels. Men Satan han som stender at han fyrir mammon, og hever steg at han fyrir mammon alt og i. Nå gjør han mammon til god.
Og han ville hava tilbyan, han ville Lucifer i Jesaja 14. Han ville sitta i Guds sæt, han ville tråkka god av, tog støtte godan ut. Det han sær dreimer enn. Og tog gjer han sær fullt av falskum biblion. Og tog må jeg gjøre det sånn og førskun. Hette er han sanna. Åpenberingen 14, 9 og 20, leste atter fyrir der. Og en tredje angelen fyllte taimon, sigande vi her rødd, om nekkar mevor tilby i djauri og mynd hans. Hetta sier bare atter til, det som løser i kapittel 13, at han fer ødla at tilby etter djauri og takka mersk i hånden og alt det. Om nekkar mevor gjer det. Og mevtekje mersk i hans og i enda sutt etter i håndsyna. Hins samme, det er han, det er to, det er en annar, hver den øynaste, skal drekke av vøynen av vrøyegods, som vil helt ut utan blanding inn i bikar harmavrøyes hans, into the cup of his indignation. Og han skal være punslaver vi eld i og svavelig, hver teater i helvete. Og i nerver henne høyla av øngla, og i nerver lamsins. Englander og lampe suttja til. Velge i dag for en tid vil jeg tjene gode eller ES. Og sjur skale, tukkast takk og vente om tunne helvetes armor dverst. Og Sonja, Jekvanstøtter, du en helvete sodomitt du erst. Og til som ståla tøy. Du kunne alt takk og vende om. De kunne sette satans lauer i verskurs land noen som fordømer menn som er, som enn sier sannløkan, og enn har rett av møyningar. De kunne gjøre kvært i vilja. God som står og sier. De kunne være dansande i nøya der, satans rydde her ståla tøy. Og få tålsemes lauer inn, og lauer som dømer folk for hate speech og alt annet satans lorst. Ja, jeg hatt jeg der. Tog at det er fanaskapur. Du kan det er. Anki gods baden blastemplar til nekran tog. Og så sier det til fjallmiddelen, fer etter fer, og røyna få det her, få lauer inn i landet som skulle nokta for at jeg sier sånne ærlig mening. Jeg mener det som er mening, og sier det som er mening. Vi øyne kvann. Kjemmer ikke mammons devel a skjera jeg mot hjerte ur mer. Aldri. Du kunne skøyna deg om vi dekra 1000 kroselon og hvert annet til det var. Satan kom til Jesus og frøste han ut i øymørsen. Hva frøste han hon vi? Bodl og rydgjødømme. Og hva ber han Jesus gjøre? Han ber han luta fyrir seg og tilbya seg, så skulle han gjøre honom alt det her. Han er aller helst haft det størst humanistisk jaunavarsmul. Det er en diamanter her, det er ding! Han er ordentlig fynor. Han er veldig som en livets ord fastlærende djevel. Pengapinse. Som tilbya mammon. Jesus ber han vujja fra seg. Du skal tilbya herran godtøyn. Og honom øyna skal du tjena.
De kunne falla av knä för ES allt vad de vilja och diabolico Merkel och Trump och Kina och Pavanon och allt detta djävulens patchen där. Men det får att det ändrar allt. Vi skulle fylja Herran och öjna. Matteus 4 fra 8. Atter tekur djevelen han nian og et overhånds høgt fjall og søgner honom öll kongadømer heimsins og dörd torra. Hva er det? Ja, det er så flott og bygningane, bil, alt, slotten i her. Det er rydgjødømme. Og dörd torra. Og sier vi han, öll disse ting vil djeva til her, om du vil falla nir og tilbya meg. Lukka som flestene her i norra nu gjer. Ja. Vi vet hva Guds ord sier. Lett pengar og så kom inn natur. Kom inn natur. Vi øya vil møte oss nær, Guds ord møte oss nær, men han som gjer okkom dagligt brei, han sier til at hvis vi ikke bevorst. Han som nu vi da det har sett så allit av staten. Det er han som gjer dem dagligt brei. Som om God ikke kan gjøre okkur daglig brei. Det kan han. Han lover okkur ikke god, rydgjødømme og sus og dus. Men han gjør okkur daglig brei. Ta i da kom ta i da kom hungersnei av døven Elia. Da sier Herren akkurat hva skal jeg kregg hva det her, og skal føde det her, det skal komme en rauner og gjøre der kjøtt, og du skal drekka vatten ur ånden her, og breit vårt. Og han fødde han. Og på evnaturlig vis, og Guds folk, Jack og Jøgnen øyemørsen 40 år, og Herren gav dem mat. Herren gav dem mat. Og så gav han dem landet. Det lover jeg landet. Kanans land, som nå er Israel. Og de skulle øye det om over. Og de øye det. De øye det. Selv da jødene var borster ur Israel, så søvde omkring araber her, krosset om bøyen og skrev skroer, vi en visste ikke på hatten, og forfunnet ikke på noe som helst, alt var øyemørkt. Var noe land her, var noe her da jødene kom atter, var noe grønser der, var noe land etableret her, var han ikke. Ikke. Høyde palestinenserne skipa nekker, hva var det høvstavur? Høyde nekker gjaldøyra? Hvor var det første løyere? Var ikke Arafat? Det var kanskje øyne åren Arafat. Hvor var det løyere i 1500? Hva var det høvus vinnevever ta? At det kan pjatta der, at det er i Palestina. Jøda, landet la øye og tømt og syrte og bøye i at jødene at det skulle komme atter. Så kom det atter. Og ta blauma i alt. Og det sier Guds ord, det skulle hente. Det skulle blauma ta jødene kom atter. Landet sjølt tok vel imot dem. Og blauma i. Gud sier at det er alltid sin nåre. Jeg har tog som det fyrr. Ja, Israel fra diaspora til durdruga framtid, alltid det. Israel fra diaspora. Du kan spørre løyde på det. Og hetta var det fyrir det, jeg vet ikke. Jeg sier bare akkurat som at imot isner, imot ES, imot isner hattors, loven og imot hate speech som det kallar. Det eneste vi skulle sette marsk for, det at ein Djever kommer vi en kraftig uttalelse mot det her ut av gøten til et eller annet. Det måste kunna tåla, det må alle kunna tåla. Men hvis anker legger til under øynelte av et islandsk, så er det førskånd. Hvis anker fyrir forfylltja der, så er det kunna meldast. Og hvis du kan sprekva det at det er attervendande, så kan politiet komme inn i middelen her. Eller hvis det er høytaner om herskap og tøylukt. Men til at han sier
okkur rasistiskt och ett landa. Lätt ha färra. Det må kunna hända öjna för. Och det att öjn av religiösum grundun det møte av som tinken, og tog at Bibelen kallar det synd. Til dømes til at det den samkynning kjadekon. Hon ikke annet enn sodomi. Og sodomi naturligt og anstidgeligt, og det har vært alltid. Og God dømte Sodom og Gomorra 4 sodomi, og han sette det fram, tar bøyene, han dømte, han gav tøymon. Så man vi avværing, og et eksempel om hva han fragerer 17-tøyene. Så til hatt til få. Og vi ånka nøye for sånn. Jeg har ikke lyfra for sånn, eller bakka for sånn, eller bløva bleitar for sånn, eller nekka som helst. Ongen som sier så vera til her, at det her. Det blivit til at det her, og det er givet ikke døyta. Det kunne også bakka døy, og bløva grøtt, og bløva lost. Fullstendig lost. Gjør så vel.